når vi fikk oppdraget med å gjøre dette her sånn, så var jo da bestillingen fra Munch Museum og skulle levere benker da. Og vi fikk på en måte skrudd prosjektet litt over til at vi trengte en samarbeidspartner. Og I dette tilfellet ble det Vestre som var med å konkurrere om å få det oppdraget. Sånn som jeg opplever Vestre, så det jo veldig sånn drevet av kvalitet da. Og det ligger en sånn vilje der også, en vilje og en evne. De to tingene der, at du vil være med, og du har lyst til å la kvaliteten følge prosjektet helt ut med alle de vanskelighetene det følger med seg. Jeg inspirert av programmet for museet, og det var jo noe som vi tenkte på der med at du kan gå ut og så ta en pause. Og at du kan sette deg ned og hvile og liksom se på utsikten før du klar for å gå inn og hente mer og se mer kunst. Og det der, det var jo med og for eksempel hele den tanken om det ergonomiske og det komfortable og rygg, ikke sant, kommer da fort opp og det å forme det og sånne ting. Så jeg føler at det absolutt at museet har vært veldig med på å spille det prosjektet her frem sånn som det har blitt. Og så var vi innom forskjellige retninger og forskjellige konsepter egentlig, før vi begynte å se på denne metallnettingen, som ble veldig førende for veien videre. Men så det jo da å sette det ut I livet da, og forme I det metallet, og også sånn med Vestre, ikke sant? Det jo nytt for Vestre, og skulle forme på denne måten her. Så det har vært flere turer til Torsby og stå der og se på hva får vi til, hva får vi ikke til, når det nettet ryker, hva det vi, når det bøyer og sånne ting da. Objektet der I benken jo laget bare av ett materiale. Hvis du tar bort de justerbare knottene som I plass, så på en måte, altså I et mengdeforhold så på en måte 99% av selve benken uten pute eller mer jo bare laget I sort stål. Som pulverlakkert og galvanisert og gått gjennom hele den prosessen. Så, og så det sveiset sammen nå, som gjør det, noe som gjør produktet da enormt solid. Det vil tåle tid og bruk veldig, veldig godt da. Det vil nesten være umulig å ødelegge det da. Så det synes jeg også liksom fint at vi tenkte litt, tok inn det perspektivet der at kanskje man om 50 år så kan man sende de benkene til omlakering for å sitte opp noen nye puter, og så de ready to go for 50 år igjen, for de på en måte helt umulig å ødelegge da. Så selv om de lettere, som du opplever å si, lettere på foten visuelt sett sammenlignet med Vestre sin kolleksjon ellers, så de på en måte litt, de slått litt over samme lesten da, i holdbarhetstanken eller robusthet. Føler seg veldig stolt å være en del av dette byggeriet her da. Og jeg synes også det at I det litt nøkterne interiøret, så det jo de benkene kommer til å være en veldig fin sånn samtale med arbeid og kunsten for øvrig, synes jeg. Ja, altså det jo, det treffer på veldig mange ting da. Altså det jo, vi går inn I et praktfullt bygg for den viktigste kunstneren vi har, midt I, på den fineste tomten. Så det jo et sånn enormt prestigeprosjekt, så det å begynne å være I nærheten av det arbeidet hans og ja, farvebruk eller liksom, du skjønner hvor, mer og mer hvor ufattelig unik han liksom, det har jo vært veldig, veldig berikende da. Så det jo sånn, hvor mange sånne prosjekter finnes det liksom, det jo, hvor ofte det de kommer, hvor du får muligheten til noe sånt her, det helt, helt unikt. Ja.